Paco, for en fantastisk avslutning på den siste hjemmekampen vår. Vi vinner 5-1 mot Strømsgodset. Kan du ikke bare fortelle litt og dra oss litt gjennom den kampen her? Ja, jeg ville si det var en fantastisk match av gutta. Alle 16 som var innpå, det var veldig godt at vi fikk en sånn kamp hvor det både fikk 5 mål og 5 innbyttere, og det spruta energi i alle mann, så det var veldig kjekt. Og så begynte det jo med et brak da, med Vebjørn Daddy Cool der, som jo ble pappa tidligere i uka her, og det, ja, jeg vet hvordan det kjennes. Det er pur lykke, det, og det vistes på spillerens i dag. Så han satt jo den første etter under et minutt i begge omgangene, så det, han var klar for kamp. Og så synes jeg egentlig vi pøsa på bra. Strømsgodset får ha ball en liten periode der, men vi kommer tilbake og får straffen, og så tåler vi å bomme på den, for da skårer vi med Filip like etterpå, og jeg synes egentlig vi har bra taket på det helt til vi må stoppe litt på grunn av røyken. Da legger Godset om litt og skårer, og så legger vi litt om og får taket på det igjen med en gang. Så første gangen er jeg veldig fornøyd med at vi tåler ting. Vi tåler at de har barn litt, vi tåler å bomme på straffe, vi tåler at de gjør og legger om, og vi tåler at de reduserer. Og andre gangen er jo, siden vi får gålen så tidlig, så er det jo egentlig en, ja, en kamp der vi dominerer og har kontroll fra at, og jeg tror nesten ikke de har målsjanse i andre gangen, og vi har flere og flere etter hvert som kampen kommer på da, og så var det gøy å få mål på dødball. En stor honnør til Martin Reier, som har jobbet utrettelig med det hele år, og nå fikk vi betalt, og så tror jeg mange fikk med seg at Abel skåret da, så var det gøy at en av innbytterne også kom inn og skåret og fastsatt sluttvis til 5-1 da. Du fikk jo brukt benken litt på slutten her. Ja, i hele andre omgang egentlig, så ja. Så Solo måtte ut, og da flyttet vi Vebjørn ned da, og satt inn Syver, som gjorde en god kamp på året, som ikke minst har vært fenomenal på treningen i uka. Mm. Og vi så prov av det i kampen da, noen veldig fine detaljer. Og så var det Milan og Faniel som var neste par ut. Og så fikk vi jo Thomas og Abel til slutt der da. Men det har vært så høyt nivå på treningen i uka, det er så mange som har meldt seg på at jeg var veldig glad. Og det lå i kortene at vi kom til å bytte 5, men ikke bare at vi fikk bytte 5, de fikk spille en god del, og en av dem fikk også skåret, og mange var involvert i mye gøy, så ja, i dag fikk vi brukt 16 mann, og så er det enda flere bak der som også har vært gode, som vi ikke fikk spille i dag, som er aktuelle for neste kamp mot Viking. Publikum, hva synes du om de da? Jeg mener selv at de leverte en fantastisk, og Oddrane var mye liv i, hva har du noe å si til de? Ja, nei, det er jo ingen røyk uten ild, holdt jeg på å si, så det var jo bra med røyk, og det tyder på at ilden, eller flammen fra publikum, var, den merket vi, og da, tusen takk, da. Det var jo to sånn 12. menn her i dag, det var jo publikum, og så var det Magnus Lekevenn som gikk ut som den 12. mann sammen med guttene, og det var en verdig avslutning for han, både før kampen og ikke minst kampen, og guttene var veldig opptatt av at det her skulle bli et flott punktum for Magnus. Debuterte altså for 17 år siden her, hjemme mot Vålerenga, og han er jo da, ja, han er jo da 17 år foran Faniel i løpet, som debuterte forrige helg. Så det er jo det her, vi har jo snakket mye om det her, at fotballklubb er et sted der drenger blir menn, og menn blir drenger. Det er jo et annet skortag, der menn blir gutter, og gutter blir menn. Og det tror jeg den spillerstaren er et veldig godt bevis på. Der vi har Rudi Neneren, og som er den eldste elitserien, og Faniel i andre, som er den yngste, og de spillet sammen på høyre siden der på slutten, så var det var vakkert. Så nei, det var verdig punktum, og takk til publikum som 12. mann, takk til Magnus for en fantastisk karriere og bidrag i år, og så gønner vi på sammen alle sammen. Magnus skal fortsette å jobbe for Odd også i 2023. Og så startet vi jo sesongkortsalen også, det var jo helt perfekt. Du ga oss den perfekte avslutningen for vår del, og vi skal nå begynne å gå ut og selge sesongkort, og hva de kan forvente Odd inn mot 2023-sesongen, Paco? Ja, nå har ikke jeg så mye med det her å gjøre. Jeg tror dem som ga oss den kampen var jo de 16 som spilt, og alle de andre som står bak dem og støtta og heia på en fenomenal måte som har gjort det hele år. Så det som venter til neste år er jo en gjeng som fortsatt å utvikle seg. Nå synes jeg vi har vært gode i et halvt år. Helt etter 16. mai synes jeg vi har vært gode med ett hederlig, men stygt unntak oppe i Bodø, så synes jeg vi har vært gode. Guttene har utviklet seg for hver dag og tatt steg for steg i kampen. Så vi ønsker å fortsette å være en gjeng som sammen får pila til å peke oppover, som spiller positiv fotball, og som utvikler spillerne våre til et høyt både nasjonalt og internasjonalt nivå. Vi har mange landslagsspillere her, og det ønsker vi å fortsette å utvikle. Så det blir en positiv fotball i 2023 også, men da med år i år som en plattform å stå trygt på, så vi skal bygge videre og bli bedre for hver dag. Du skal ikke glemme at dette er din første sesong som elitserietrener også. Det er jo noe nytt for deg også. Ja da, det har vært en fantastisk første år, en fantastisk både by og region og klubb å komme til, og føle at
jeg og de andre i teamet har liksom fått jobba med det vi hadde tro på, og ikke minst støtten i motgang, og at vi har stått sammen der som klubb og med supporterne, tror jeg har vært veldig viktig. Og det kommer jo opp og nedturer i fotball, men jeg har veldig tro på når man jobber så målrettet som den gjengen gjør, og med en så tydelig måte å spille på og trene på, så får man resultat etter hvert. Så det kommer vi til å fortsette med. Vi må forbedre oss i alle ledd hele tiden. Nå er det tida for å bruke denne uka her til å forberede seg veldig godt mot Vikingkampen. Vi kan faktisk klatre enda et hakk opp på tabellen, men vi kan jo beholde eller ramme ned, så det er alt å spille om i Stavanger. Vi gleder oss veldig til den, og så får vi etter hvert begynne å se frem mot neste år. Men det var siste hjemmekampen, så dere som har tenkt å komme hit til neste år må gjerne begynne å kjøpe billetter nå. Vi setter enorm pris på støtten dere, så vi blir bedre at dere er. Nå tok du selvfølgelig, som du alltid pleier, å ta spørsmålet mitt, som jeg hadde tenkt å si, for nå skulle jeg si at vi må ikke glemme at det en kamp igjen, og vi sikter oss inn mot den femteplassen. Men den praten, den tror jeg vi kan ta litt senere om vikingkampen. Ja da, men vi er klare som egg fra i morgen tidlig, vi til å begynne å studere viking og finne ut hvordan vi skal få en best mulig sjanse til å vinne mot dem. Men vi er i god form, det er mange som er i bra slag, og vi skal jobbe godt denne uka her for å gjøre en god kamp i Stavanger mot en tøff motstander, og så får vi se hvordan det går der, og så får vi telle opp til slutt når den kampen er over. Jeg skal også på jobb i morgen, men jeg skal studere hvordan vi skal få solgt mest mulig sesongkort, så dette blir veldig bra, og tusen takk for den fantastiske hjemmeavslutningen vi fikk nå. Helt rått. Det var helt rått. Takk til alle gutta, og takk for alle som kom og støttet oss.